I to dager har komponisten ifra Bergen vandret rundt I Trondheim for å samle trønderske stemmer. Stemmene skal han bruke I sitt litt spesielle musikkinstrument, som han kaller folkofon. Folkofon det et menneskeorgel. Vi løper rundt på gaten og på kontorer og på, I institusjoner og ber folk om å se inn I kamera og synge en lang tone. Så setter vi disse tonene sammen, og så trigges de av et klaviatur, og så kan man spille på alle disse menneskene. Hamre har allerede gjennomført folkofonprosjektet under festspillene I Bergen. Men han var litt usikker på om trønderne var like lett å be som bergenserne. Jeg har jo hørt at trøndere mer melankolske, men det stemmer ikke I det hele tatt. Nesten alle de vi spurte på gaten svarte ja til å være med I folkofonen. Men det var ikke bare folk på gata som ville stilte opp. Mange av byens mer kjente ansikter ønsket også å bidra. Du kommer ikke her og sier at du ikke kan synge. Det ikke noe problem med det hele tatt. Orgelet av kjente og ukjente trønderstemmer kan du oppleve på Kammermusikkfestivalen den 23. september I Dokkparken. Konserten helt gratis, og det skal ikke utelukkes at det kan bli en sakral opplevelse. Ave Maria. Da, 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 da. Jeg klarte ikke å dy meg, for den lå der og ventet.